President, jeg vil starte med å takke en samlet opposisjon for et veldig godt samarbeid i denne saken. Jeg er glad for at vi har samlet oss for å kreve at regjeringen legger frem en mer troverdig klimaplan frem mot 2030. Det er nødvendig, særlig når regjeringen har valgt å sende inn et nytt klimamål til FN, uten å redegjøre for hvordan dette målet skal nås. Og jeg vil minne representanten Hussaini på at det var Solberg-regjeringen som la frem Norges første forpliktende klimaplan, som viste tonn for tonn hvordan vi skulle nå klimamålet, og det var vi som inngikk det forpliktende samarbeidet med EU. Det er det som er taktskiftet i norsk klimapolitikk. Og akkurat nå så mangler Norge kraft, vi mangler nett, og vi mangler en troverdig klimaplan. Regjeringens grønne bok forutsetter tiltak i ikke-kvotepliktig sektor, som regjeringen verken har vedtatt eller finansiert. Det er jo fint at regjeringen ønsker å la Stortinget være med å vurdere klimapolitikken deres, men det er noen her som også er valgt inn for å påvirke og faktisk være med å forhandle og bestemme. Miljødirektoratet mener det trengs 34 terawattimer mer kraft for å nå klimamålene våre i 2030. De siste 2,5 årene har regjeringen gitt konsesjon til rundt 0,3 terawattimer. Rammevilkårene for mer fornybar energi har blitt forverret i en tid der vi trenger betydelig mer fornybar energi. Og samtidig så har Statnett varslet Vestfold, Telemark, store deler av Østlandet at det ikke er kapasitet til nytt strømforbruk før 2030-2035. Dette gjør det samlet sett mye vanskeligere for Norge, for norsk næringsliv, for norsk industri å oppfylle våre klimamål. Likevel så har regjeringen valgt å melde inn et nytt klimamål til FN, og denne innmeldingen krever ikke samtykke fra Stortinget. Det er naturlig at Norges forpliktelse gjenspeiles i klimaloven, og Høyre stemmer derfor for proposisjonen slik den ligger nå. Men president, skal vi lykkes med en så stor transformasjon som vi trenger i årene fremover, så må vi ha en ærlig debatt om hvor vi står og hva vi skal. Og i denne proposisjonen så velger regjeringen å utvide muligheten til å benytte seg av ikke bare kvotekjøp i EU, men også FN-kvoter for å oppfylle Norges klimamål. I brevet til komiteen fra statsråd Barth Eide så skriver han at vi vil være avhengig av å skaffe kvoter under artikkel 6 for å oppfylle målet vårt dersom samarbeidet i EU ikke tar oss til 55%. Han vil ikke sette en øvre eller nedre grense for hvor stor andel av Norges utslipp som skal kompenseres med slike FN-kvoter. At FN-kvotene også skal benyttes til å oppfylle Norges klimamål fremgår også av forslaget til statsbudsjett. Og derfor ble jeg litt overrasket, president, når statsråden i spørretimen forrige uke uttalte at FN-kvotene, som regjeringen ønsker fullmakt på over 8 milliarder kroner til å kjøpe, ikke skal kunne brukes for å oppfylle våre forpliktelser etter Parisavtalen. Hvis det stemmer, så endrer også forutsetningene for behandling av denne saken, så det håper jeg at statsråden kan avklare. Og med det, president, så tar jeg opp Høyres forslag til behandling.